God formiddag og velkommen til denne pressekonferansen i Norges Bank. I dag presenterer vi årsrapporten for 2013 for Statens pensjonsfond utland. Det sentralbanksjef Øystein Olsen som skal innlede, og deretter vil leder for Norges Bank Investment Management, Yngve Slyngstad, utdype innholdet i rapporten. Så da gir jeg ordet til sentralbanksjefen. Takk for det, Hilde, og god morgen fra meg også. Aller først vil jeg har jeg gleden av å presentere Norges Banks nye visuelle profil, som dere ser her for øvrig. En god logo, den skal være tydelig og gjenkjennelig, og den skal si noe om vår identitet, hvem vi og hva vi utretter. Og vi mener selv vi har fått en veldig god, moderne og fremtidsrettet logo som gjør nettopp det. Vi forener oppdraget med å sikre stabilitet i vår nasjonale økonomi med evnen til å ta risiko for å øke verdien av nasjonens arvesølv, som er oljefondet. Denne dualiteten preger mange sider av arbeidet her i Norges Bank, og nå reflekteres den også i bankens visuelle uttrykk. Så til tema for denne pressekonferansen, årsrapporten for Statens pensjonsfond utland. 2013 ble et godt år for fondet. Fondets avkastning i fjor var 15,9%, og det nest best i fondets historie. Resultatet var drevet av aksjeinvesteringene, som hadde en avkastning på hele 26,3%. Meravkastningen var også god i 2013. Fondets samlede avkastning var 1 prosentpoeng høyere enn referanseindeksene som fondet måles mot. 2013 var preget av mindre usikkerhet i finansmarkedene, men fortsatt svak vekst i verdensøkonomien. Og paradoksalt nok så er det trolig den svake veksten og de lave rentene ute som er hovedårsaker til de gode resultatene i fondet de siste 2-3 årene. I fjor så passerte fondet for første gang, og i for seg flere ganger, 5000 milliarder kroner. Fondet har vokst raskere og blitt betydelig større enn de fleste forventet da det ble tilført kapital til fondet første gang i mai 1996. Formålet med fondet med forvaltningen av fondet å oppnå høyest mulig internasjonalt kjøpekraft på lang sikt. Dette sikrer Norges Bank best ved et bredt eierskap til produksjon av varer og tjenester globalt. I tråd med dette så fortsatte vi gjennom fjoråret å spre investeringene til flere markeder, flere land og valutaer. Som en langsiktig finansiell investor vi tjent med en sunn og bærekraftig utvikling i de selskapene og i de markedene som vi investerer i. Fondet derfor en aktiv og ansvarlig eier. Målet altså å bygge og sikre verdier for fremtidige generasjoner. Siden oppstart har avkastningen alene bidratt til en økning på omlag 1800 milliarder kroner. Det tilsvarer over en tredel av fondets samlede verdi. Da overlater jeg flere ord til og flere detaljer om resultatet til Yngve Slyngstad. Statens pensjonsfond utland hadde ved utgangen av 2013 en markedsverdi på 5038 milliarder kroner. Dette var en betydelig oppgang fra inngangen til året og en oppgang i løpet av året på mer enn 1200 milliarder. Fondet ble i løpet av 2013 tilført 239 milliarder nye oljekroner. Dette om lag på nivå med snittet de siste 10 årene på 248 milliarder. Avkastningen for året var på hele 692 milliarder kroner. Det den største kroneavkastningen vi har hatt i fondets historie. En svekket krone økte isolert sett verdien av fondet i norske kroner med 291 milliarder. Dette har ingen betydning for fondets internasjonale kjøpekraft.
Samlet økte derfor fondet I løpet av året med 1222 milliarder kroner. Vi hadde en avkastning I løpet av året på 15,9%. Denne avkastningen var I det alt vesentlige drevet av gode aksjemarkeder, med en avkastning I aksjeporteføljen vår på 26,3%. Renteporteføljen hadde så å si en nullavkastning med 0,1% utvikling. Vi hadde også en god avkastning I eiendomsporteføljen med 11,8%. Justert for transaksjonskostnader og valutaeffekter var I midlertid avkastningen der 8,4%. Fondets akkumulerte avkastning siden 1. januar 1998 nå 6,7% målt I amerikanske dollar. Vi måler I midlertid avkastningen I en kurv av de valutaene vi investert I, og avkastningen I denne kurven var på 5,7% I denne perioden. Det tallet vi oftest opererer med realavkastningen. Det vil si den nominelle avkastningen I valutakurven etter inflasjon I de markedene vi investert I, skatt og forvaltningskostnader. Denne avkastningen har siden 1. januar 1998 vært på 3,6%. Fondet hadde I løpet av 2013 en god avkastning, også målt mot det brede markedet og målt mot de referanseindeksene som Finansdepartementet har gitt som en målestokk for fondet. Vi hadde en meravkastning på 0,99%, og alle strategier bidro positivt I denne sammenhengen. På aksjeporteføljen isolert sett var det en meravkastning på 1,28%. På renteporteføljen var det en meravkastning på 0,25%, men justert for de interne referanseindeksene vi har bygget, var meravkastningen også I renteporteføljen på 0,84%. Dette gode tall sammenlignet med det vi har sett tidligere, og betydelig over vårt langsiktige mål på en meravkastning på 0,25%. Siden oppstart har fondet nå blitt tilført 3302 milliarder kroner. Avkastningen har vært på rett under 1800 milliarder kroner. Det aller meste av denne avkastningen nå, mer enn 1200 milliarder, kommer fra våre investeringer I aksjemarkedet. Og effekten av kronejusteringer så langt om lag null. Ser vi på de historiske nøkkeltallene, så hadde vi da I fjor en realavkastning, altså den avkastningen vi får etter inflasjon, skatt og forvaltningskostnader, på 14,3%. Det selvsagt betydelig over det langsiktige forventningen som lagt på 4%. De siste 10 årene har vi imidlertid nå en realavkastning på 4%. Den vektede kronen, altså gjennomsnittskronen I fondet, har også en realavkastning på 4%. Fondet gikk inn I året med en aksjeandel på 61,2%. Gode aksjemarkeder drev den aksjeandelen opp I løpet av året. Og ved utgangen av tredje kvartal passerte aksjeandelen I Finansdepartementets referanseportefølje 64%. Dette utløste en tilbakevekting av Finansdepartementets referanseindeks 31. oktober, der aksjeandelen I referansen ble satt tilbake til 60%. I forbindelse med dette, men som en del av vår langsiktige strategi ved å selge aksjer når markedene går oppover og kjøpe de når de faller, solgte vi I løpet av fjerde kvartal aksjer for 150 milliarder kroner. 75 milliarder kroner av dette var kjøpt inn I begynnelsen av året. Det betyr allikevel at 2013 det første året I fondets historie hvor vi samlet for året har vært netto selgere og ikke kjøpere av aksjer. Ved utgangen av året var aksjeandelen tilbake igjen på 61,7%. Aksjemarkedene hadde en positiv utvikling globalt. I den brede indeksen, FT sin globale indeks, var aksjeoppgangen målt til 21% samlet for verdens aksjemarkeder. Det var imidlertid I løpet av 2013 usedvanlig og uvanlige store avkastningsforskjeller mellom ulike markeder. Det amerikanske markedet, som målt med S&P 500, gikk opp 30%, mens det brede europeiske markedet gjorde det atskillig svakere med 17% opp. Vi har
2% av vår aksjeportefølje investert i Nord-Amerika, og 48% av aksjeporteføljen investert i Europa. Om lag 20% er investert i de asiatiske markedene, hvor avkastningen var betydelig svakere, med om lag 9%. Det store trekket for aksjemarkedene i 2013 var allikevel den betydelige relative mindreavkastningen som man så i fremvoksende markeder. Sammenlignet med en oppgang i USA på 30%, så vi i fremvoksende markeder et fall på 5%. Dette er store forskjeller i avkastningen i et enkelt år. Det var også betydelige og større enn vanlige forskjeller i avkastning på enkeltsektorer. Helse- og konsumtjenester gikk opp om lag 35%, mens olje og kraft gjorde det svakere, og særlig materialsektoren kom i løpet av året med en negativ avkastning. Dette må også ses i sammenheng med den samme utviklingstrekket med at de fremvoksende markedene gjorde det svagt. I obligasjonsmarkedet så vi også betydelige forskjeller fra et marked til et annet. I dollar og pund var det negativ avkastning i vår portefølje for året, mens yen og euro hadde positiv avkastning. Ulike typer obligasjoner så også betydelige avkastningsforskjeller, hvor pantesikrede obligasjoner gjorde det best, og selskapsobligasjoner gjorde det også bra, og betydelig bedre enn statsobligasjoner og statsrelaterte obligasjoner. 63% av vår portefølje er investert i statsobligasjoner. Det som preget året på rentesiden, og det som ga den lave avkastning på obligasjonsporteføljen, var en oppgang i de lange rentene i de fleste hovedmarkedene. I USA og i Storbritannia så vi en oppgang i 10-årsrenten på hele 1,2%. Dette er en betydelig økning i løpet av et enkelt år, og ulikt det vi har sett de siste årene med stadig fallende rentenivå. Mindre oppgang så vi i europeiske renter, og unntaket her og Japan, hvor rentenivået var relativt uendret og noe ned faktisk i løpet av året. Denne endringen i rentenivået ga seg også utslag i realrentene som prises i markedet. Og her så vi igjen betydelige forskjeller mellom markedet og en betydelig oppgang i realrenten, særlig i USA, med om lag 1,2%. Realrenten er selvsagt av stor betydning for avkastningen i fondet og forventet avkastning i fondet fremover. Vi har i fondet en bred investering i alle verdens markeder, der det finnes en markedsplass som gjør det mulig for oss å handle på en relativt enkelt måte. Som dere ser av dette kartet, så er vi investert i nær alle land, med unntak av en del i Afrika og Midtøsten. Samlet var vi investert i 82 land ved utgangen av 2013, og i 44 valutaer. Våre investeringer i fremvoksende markeder på aksjesiden utgjorde 9,7% av aksjeporteføljen. Nye marked for oss var Kuwait, Oman og Vietnam. På rentesiden har vi også utvidet de markedene vi har investert i, og nye markeder der har vært Colombia og Filippinene. Vi hadde ved utgangen av året en investering på renteporteføljen og i fremvoksende valutaer på 12,3% av porteføljen. I løpet av året så har vi, som året før, doblet våre investeringer i eiendomsporteføljen. Allikevel utgjorde eiendomsporteføljen ved utgangen av året 52 milliarder, som ikke utgjør mer enn 1% av fondets investeringer. Det har likevel relativt sett vært en betydelig oppgang. Nytt i løpet av året er at vi for første gang har investert i eiendommer utenfor Europa. Vi foretok investeringer i USA i løpet av året, og investeringene våre nå i USA er om lag 20% av eiendomsporteføljen. Eiendomsporteføljen er fremdeles i det vesentlige investert i kontorlokaler, men både varehandel og nå også logistikk er blitt en betydelig del av porteføljen. Også i 2013 har eierskapsutøvelsen fått stor oppmerksomhet i fondet og vært en stor del av det oppdraget vi gjennomfører. Vi bidrar til utviklingen av internasjonale standarder for god selskapsstyring og ansvarlig investeringsvirksomhet. Det første leddet i dette er at vi legger vekt på selskapenes rapportering. Åpenhet rundt selskapets strategi og aktiviteter er viktig for oss som investor. I tillegg til dette så har vi lagt vekt på i mange år
industriinitiativ. Vi har i 2012 begynt et arbeid på virkningen av økonomisk aktivitet i subtropisk skog, og vi har i løpet av året i samarbeid med Regnskogsfondet sett på nye sektorer i denne sammenheng. Ved utvinning av metaller, gruvedrift, det særlig store miljøutfordringer. Vi har også der jobbet med et industriinitiativ for å få bedre standarden på hvordan disse utvinningsprosessene gjennomføres. Det tredje området her at vi har enkelte satsningsområder, og barns rettigheter en av disse, som vi har hatt oppmerksom på mange år. Her har vi et samarbeid og gjennomført en strategi sammen med UNICEF. I eierskapsutøvelsen i tillegg til de generelle standardene, vår rolle i kontakt med selskapene viktig. Vi har styrket vår rolle som eier, og vi har fått en tettere kontakt med styrene i løpet av 2013. Vi har også for første gang benyttet muligheten for å sitte i valgkomiteer i Volvo og SCA i Sverige. I tillegg til dette har vi etablert vårt eget rådgivende utvalg for eierskapsarbeid med folk med betydelig erfaring på dette området. Eierskapsutøvelsen tar utgangspunkt i vår selskapsdialog. Dette en integrert del av investeringsprosessen. Vi hadde i løpet av 2013 mer enn 2300 selskapsmøter. Den aller største delen av disse møtene med administrerende direktør og finansdirektør, men vi har også en økende andel av møtene hvor vi har med styreformann direkte. I 95 selskap har vi hatt en spesiell dialog med fokus på selskapsstyring, miljømessige og sosiale forhold. Selskapsutøvelsen gjennomføres også ved stemmegivning. Vi har eierskap i 8213 bedrifter, og det ble arrangert nær 9600 generalforsamlinger i disse selskapene i løpet av året. Vi har som ambisjon å stemme på alle selskapsmøter og alle agendapunkter. Så vi stemte på om lag 93 000 saker i 2013. I tillegg til det arbeidet som vi har med de investeringene som vi hver tid har, så tilpasser vi også porteføljen i vårt eierskapsarbeid. Det betyr at i enkelte tilfeller har vi solgt oss ned i selskaper. Nytt i 2012 var at vi solgte oss ut av noen selskaper som driver innenfor virksomhet innenfor palmeoljeindustrien. I 2013 har vi utvidet dette til også å se på andre sektorer, slik som kullsektoren og også gullsektoren i gruvevirksomhet. Samlet så har vi derfor tatt ut noen flere selskaper av vår portefølje. Vi har også tilpasset porteføljen ved positive investeringer i miljørelaterte mandater. Vi har 7 eksterne og 2 interne mandater på dette, med et samlet beløp investert på 31,4 milliarder kroner. Disse investeringene i til sammen i 166 selskap, og de bredt investert, ikke bare i fornybar eller alternativ energi, men også områder som energieffektivisering, utslippsreduksjon og lignende, og mange av disse teknologiorienterte selskaper. Selskaper som Pentair, Johnson Control og også NL Green Power. Også i 2013 gikk forvaltningskostnadene som prosent av fondet ned når det gjelder de faste kostnadene. Samlet sett var de faste kostnadene på 0,05% av fondet, som vi oppfatter som svært lavt. Med de gode avkastningstallene for de eksterne mandatene var de samlede kostnadene inkludert avkastningsavhengige honorarer på 0,07%. På våre websider publiserer vi i dag, i tillegg til årsrapporten, de samlede beholdningslistene for alle våre investeringer. Der finnes det også de samlede stemmelistene for all vår stemmeaktivitet i løpet av året, og også industristandarden for rapportering på avkastningstall. Også eksterne tjenesteleverandører og månedlige avkastningstall vil dere finne der. Så for å summere opp 2013. Det var et godt år med en avkastning på porteføljen på 15,9%. Denne avkastningen ble i det alt vesentlig drevet av gode aksjemarkeder, der aksjeporteføljen så en oppgang på 26,3%. Vi hadde mer avkastning på 1% relativt til de brede markedene, og vi hadde et fond der markedsverdien steg med mer enn 1200 milliarder kroner, og ved utgangen av året var den på 5038 milliarder kroner.
Takk skal dere ha. Da åpner vi for spørsmål, og siden pressekonferansen overføres på nett, så det fint om dere stiller de fleste av spørsmålene deres her under plenumsdelen. Da har jeg Finansavisen. Hvordan skal man forstå aksjeandelen på 60% i forhold til departementets fastsatte grense på 50-70%? Dette var det første året med netto salg av aksjer. Hadde dere hatt anledning til å legge dere nærmere, holde dere nærmere 70% i ett år, eller to, tre, eller er det 60 som er det årlige siktemålet? Ja, grensene fra Finansdepartementet er, som du sier, mellom 50-70%, hvor det står oss fritt å legge oss mellom de to ytterbåndene. Men vi har i tillegg en begrensning på den samlede relative risikoen vi kan ha mot de referanseindeksene som Finansdepartementet har gitt oss, som gjør at i praksis vil det være uaktuelt å ligge veldig langt unna de andelene som er gitt i Finansdepartementets referanseindeks, som er en andel som varierer rundt 60%, og hvis den faller utenfor 56 eller 64%, trekkes den tilbake igjen til 60%. Så i de aller fleste tilfellene vil vi i praksis se at fondet ligger mellom 55 og 65% aksjeandel. Bloomberg. Jeg lurte på om du kunne fortelle oss om fondet har solgt aksjer i gullgruveselskaper eller kullgruveselskaper. Ja, vi har i løpet av 2013 solgt selskaper både i kullselskaper, altså selskaper som har som hovedaktivitet å drive kullutvinning, og i gullselskaper som har hovedaktiviteten med gull. Gullutvinning er en type gruvedrift som har særlige miljøutfordringer, og vi har i løpet av året gått gjennom disse selskapene systematisk, men vi vil se på dette også i årene frem. Ja. Bare en liten oppfølging. Kan du si for hvilke verdier dere har solgt aksjer i de respektive sektorene? Vi har tidligere gått ut og kommet med tallet på disse kullselskapene, og det er et relativt mindre beløp, i underkant av 2 milliarder kroner. Vi har ikke tidligere gått ut med størrelsen på salgene i disse gullselskapene. NRK? Ja, bare en liten oppfølging på det. Er det en utfordring for dere hvis dere ønsker å selge dere ned i kull, for eksempel, at mange av selskapene som i den sektoren også driver med Jeg har jo tidligere sagt i en offentlig høring at jeg tror det vil på sikt være en utvikling der man kan se for seg at det blir flere selskap som bare driver med kull, og en del av de større gruveselskapene vil kanskje ikke ha en integrert virksomhet der de driver med alt, men det for tiden vis. Tror du da at deres, på en måte, noen varsel om at dere selger det ned også i kull, vil påvirke bransjestrukturen da? Nei, jeg tror ikke vår aktivitet har så stor effekt på en sektor på kort sikt. Det vil bare være hvis en rekke investorer agerer på samme måte. Da det Finansavisen, og jeg ber dere huske på å sette på mikrofonen når dere stiller spørsmål, sånn at også de som følger pressekonferansen på nett hører spørsmålene. Avkastning på eiendom, hvordan er den fastsatt? Dette er jo ikke realiserte verdier. Er det verdivurdering løpende? Er det renteindekter, nei, leieindekter? Ja, den avkastningen på 11,8% som vi rapporterer har flere elementer. 3,8% av dette er valutaeffekter, som altså 8% netto av valutaeffekter. I tillegg så har vi innfasingskostnader, for vi er jo en prosess hvor vi kjøper relativt sett mye eiendom, som så doblet vi i porteføljen. Det isolert sett påførte da avkastningen en kostnad på 0,4%, sånn at avkastningen var på 8,4% justert for de to effektene. Leieinntektene isolert sett var på 4,6%. Verdiendringen i porteføljen er da 3,8%. Og der er det grunn til å da understreke at de første 12 månedene endrer vi ikke verdien selv om markedet går opp eller ned. Slik at denne verdiøkningen som vi har hatt i vår eiendomsportefølje i stor grad kommer fra de tidlige investeringene våre. Da det Klassekampen. Ja, jeg hadde først et spørsmål om utviklingen i europeiske bankaksjer. Hvis du kunne sagt noe om det. Ja, det har jo vært betydelig verdifall og så betydelig verdistigning i finanssektoren.
Så vi har jo hatt en positiv utvikling innenfor euroområdet, men også I europeiske banker, innenfor banker I Storbritannia. Så det en stor andel av markedet, det en stor andel, og mer enn 20% av våre investeringer. Så en positiv utvikling I bankaksjer gir selvsagt en positiv avkastning for fondet samlet sett. Også, ja, bare et spørsmål til Olsen. Du sa at den svake veksten trolig grunn til de gode resultatene. Kan du bare utdype det? Spørsmål til meg? Ja. Ja, nei, det som uttrykt flere ganger, også understreket av Yngve Slyngstad I sin redegjørelse, så er det en sammenheng mellom mellom utviklingen ute, og så de lave rentene internasjonalt, som påvirker både avkastningen på verdipapirer som obligasjoner, men som også har vært en driver for aksjemarkedene I fjoråret. Så alt henger sammen med alt, og det ingen tvil om at en ekspansiv pengepolitikk internasjonalt med et stor tilførsel av likviditet, som jo må finne noen veier, og en av hovedkanalene inn I aksjemarkedet. Og følgelig så driver det aksjemarkedet I noen grad. Da det affærsverden. Mats Blomberg, affärsvärlden. Jag har två frågor, jag tar en I taget. Om vi börjar med det här att fonden paradoxalt säljer aktier ett år när värdestegringen är alldeles lysande på aktieportföljen. Kan man se det I ett lite bredare perspektiv att ni kan bli för tunga I aktier oavsett regleringarna som ni påförs från politiskt håll? Alltså är det lärdomar av katastrofåret 2008, finanskrisen, att inför nya kriser, för de kommer ju, så måste fonden ha en annan beredskap att inte dyka så pass djupt? Ja, det riktigt observerat att det att vi faktiskt har fastlagt en regel för det som ofta refereras som rebalansering, men som vi får uttrycka kallar tillbakevekting, är det stora fallet vi så I aktiemarknaden I 2008 och 2009. Hvor vi ble jo selvsagt I det spørsmålet, når det man da skal trekke aksjeandelen tilbake igjen til utgangspunktet. I 2009 kjøpte vi jo aksjer for betydelig beløp, og det selvsagt en vanskelig situasjon, og alltid når krisen som størst, å øke risikoen som mest. Så denne rebalanseringsregelen, tilbakevektingsregelen, lagt på oss selv for at vi skal ha en disiplin for både å selge markedene når de har gått betydelig opp, og det har de siste årene, men også kjøpe markedene når de faller betydelig. På lang sikt I fondets historie har dette bidratt til avkastningen I fondet på om lag 0,5% årlig, og det en del av vår langsiktige strategi å systematisk gjøre dette. Har du oppfølgingsspørsmål? Ja, sammenhengende med det her henger jo også med fondens langsiktige strategi. Jag tror det var 2010 så sa ni att ni hade ett mål att fördubbla fonden Sverige till 10 års sikt. I den takt som fonden växer idag så... Nå skruv på mikrofonen. Nå skrev han kring 2000. Förlåt. Sammantaget med det här hänger ju också fondens långsiktiga strategi. 2010 så... pratar ni om att ni hade ett mål att fördubbla fondens värde på 10 års sikt. Ni ser ut att nå det här redan om en 6-7 år, den takt som man jobbar med nu. Min fråga är så här. Kan fonden bli för stor? Finns det någon gräns som man tittar riktigt långsiktigt? Det riktigt som du säger att I 2010 så blev det sagt att fonden ville förväntat dubbla sig I löp av 10 år. Detta var anslag som då finansdepartementet ger I sin stortingsmelding till den norske parlamentet. Vi har sett att fonden har vuxit raskt, men vi är ju förberedd på att det kan komma stora värdesvingningar också på nedsidan I årene som kommer. Det har ikke kommet et nytt anslag på den forventede vekst fremover, men såpass rask vekst I fondets størrelse som vi har hatt de siste årene, og det siste året med 1200 milliarder, jo utenfor det vi kan forvente. Vi ser ikke allikevel derfor at det skal være noe problem at fondet for stort med hensyn til den strategien vi har. Den strategien vi har jo å være investert I de store likvide aktiva klassene, som aksjer og obligasjoner, og etter hvert også eiendom.
Så selv om det relativt få fond, enkeltfond med en enkelt eier som såpass store, så finnes det jo forvaltere som forvalter andres penger som betydelig større enn det vi og gjennomfører det på en utmerket måte. Hvis jeg bare får lov å legge til spørsmålet om fondet kan bli for stort, så i tråd med det Yngve Slyngstad sier, så vil jeg bemerke at vi har jo, Norges Bank har jo maktet og på en god måte å forvalte et fond som har blitt veldig mye større i dag enn det som tidligere er anslått. Jeg tror ikke det spørsmålet er, jeg tror det spørsmålet er egentlig like mye til myndighetene, hvis jeg forstår det riktig, på vegne av nasjonen. Men fra vårt synspunkt så har vi greid altså å forvalte og håndtere et fond som har blitt mye, mye større enn det som man anså tidligere. Da det Aftenposten. Ja, jeg lurer på om du kan si litt mer om kriteriene dere har lagt til grunn for valget av de 27 gruveselskapene dere har solgt dere ut i av, og også om dere har kontakt med selskapene i forkant, sånn som dere sa dere hadde hatt med palmoljeselskapene i fjor. Ja, måten vi jobber på at vi foretar brede risikovurderinger av hele industrier. Og vi begynte først å se på problemstillingen rundt regnskog, og da var det naturlig å se på palmoljeindustrien, og etter hvert har vi utvidet det altså til kullindustrien. Når vi har sett på gruveindustrien generelt, så er det en allmenn oppfatning at særlig gullutvinning har store miljøutfordringer, og det er måter å gjøre det på som gir mindre utfordringer og mer utfordringer, og det er selskaper som har intensjoner om å gjøre noe med det, og selskaper som ikke har noen intensjoner om å gjøre noe med det. Så dette er et arbeid vi bare så vidt har påbegynt, og som vi selvsagt i tiden fremover, årene som kommer, vil si noe mer om enn det vi har gjort så langt. Reuters. Given that that oil and gas represented 8.4% of your equity holdings at the end of last year, what would be the impact if the fund was instructed by the finance ministry to withdraw from this sector? Vi forholder oss, I take it in English. It's up to the Ministry of Finance to decide how our mandate will look, and we have not heard any about any changes about this sector. If that come, of course, we will deal with it at the time it arrives. This is a large sector, as you mentioned. Oil and gas is a substantial part of the portfolio, so it's of course an important sector for the fund. What would be the impact? The impact, as in any case where there's something removed, is that we will be selling. Financial Times. Try in English as well. It's for Mr. Olsen. There was a report this week, Norges Bank Watch, talking about the central bank's ability to oversee the oil fund and run monetary policy at the same time. They recommended splitting that. Can you give your view on whether, as the oil fund becomes bigger and bigger, it becomes too difficult for you to oversee both activities? The short answer is no, in the sense that this is an issue and which has been raised several times, comparing the way you have organized boards in different kind of central banks. And yes, our bank is special. Our central bank is special in the sense that our currency reserves, in a broader sense, including the oil funds, are very large. But then the answer is that we are equipped with competent people, especially in this brand of the central bank, to manage that fund. And then regarding the board, we have our board is staffed by people with broad competence. And they are appointed by the Minister of Finance and the government. And when they're doing that job, they are, of course, looking to the tasks, the different tasks that we have, including managing the fund. But again, the board's task is at a strategic level. The specialists are there. Da var det Affärsvärlden. En fråga om rådgivarbankerna. Ni har ju en stor imponerande lista av rådgivare världen runt. Och tittar i Sverige så är det en lite mindre Lannebo fonder som finns med på listan.
Tidigare har ju Yngves Lyngstad berömt sig över att fonden har så liten förvaltningskostnad, det blir så små avbränningar. Men min fråga här är dels vilken roll rådgivarna där ute spelar för den här relativt lilla gruppen som ska hantera en sån enorm räcka av aktier och andra instrument. Och det andra är, hur betalas de här? Finns de med i de här förvaltningskostnaderna eller kommer det in på något annat sätt? Och hur stora är de här pengarna egentligen för att betala alla rådgivare runt om? Vad har de för roll i det? Vill du beskriva det lite mer? Ja, vi brukar ju rådgivare på flera områden. Jag antar du först en sikter till de externa förvaltarna som vi kallar det, som har fått mandat för oss och förvaltar pengar på våra vägne, men på våra kontor. Disse förvaltet samlat på utgången året 3,6% av oljefonden, så en relativt mindre andel av fonden samlat sett. De er likevel en viktig og vesentlig del av forvaltningen vår, for de dekker mange områder der vi ikke selv har noen ambisjon eller mulighet til å bygge opp en kompetanse. Den største delen av disse mandatene er satt ut i fremvoksende markeder. Det betyr at det er en rekke spesialister, mindre forvaltningsorganisasjoner i mindre marked som har denne type oppdrag for oss, og er i stand til å gjøre en forvaltning og ha en kjennskap til lokal bedriftsliv som vi ikke har. I tillegg så har vi satt ut en gruppe, inkludert av vårt mandat i Sverige, som skal se på mindre selskap i land, der vi selv ikke har muligheten til å gå inn og dekke dette. Det er en rekke land, særlig i Europa, hvor vi har små og mellomstore bedrifter forvaltet av eksterne forvaltere. Så dette er en strategi som er viktig for oss og vesentlig som går fremover. De forvaltningskostnadene er fullt ut redegjort for i rapporten, og som du så av en av de sidene jeg viste, så var det 0,07% av fondet versus 0,05% som da gikk på forvaltningsmessige kostnader. Samlet sett så har kostnadene til ekstern forvaltning ligget om lag på 1 milliard kroner de siste årene. Er det Klassekampen? Ja, for det første så sa du altså at dere har solgt dere ned i gruveselskapene, og der er det miljømessige utfordringer, men det er også den sektoren hvor det har vært den klart laveste avkastningen med bare 5% på aksjeinvesteringene. Er det miljømessige eller markedsmessige vurderinger som ligger bak nedsalket? Vi forsøker å ikke skille de to. Når vi foretar investeringsvalg, så er det en samlet vurdering av et risikobilde og mot en langsiktig avkastning. Så når vi selger oss ut, så er det forretningsmodeller der vi ikke tror på at dette kommer til å bli lønnsomt på sikt, og i stor grad også fordi at de eksterne effektene av virksomheten kan være så betydelige. Kan jeg stille et spørsmål til? Dere skriver i pressemeldingen at dere har styrket organisasjonen for å øke eiendomskjøp fremover. Kan du si noe mer om det arbeidet som er gjort? Ja, vi har jo bare hatt dette eiendomsmandatet i 3 år nå, og vi har jo selvsagt hatt som første jobb å bygge opp en organisasjon som kan ta vare på disse investeringene. Det betyr at vi har gått fra 0 personer til snart 50 personer. Hvor mange sa du? Snart 50. Vi har 38 internt, og så har vi også en del som jobber ved vårt eiendomskontor i Luxemburg. Vi kommer til å fortsette å bygge opp eiendomsavdelingene våre, fordi vi ser at utfordringene med hensyn til forvaltning av eiendom kommer til å bli annerledes, og også svært store i årene som kommer. Men i dag så har vi allerede bygget en organisasjon der vi er i stand til å foreta betydelig større og flere, også mer kompliserte investeringer enn det vi har så langt. NRK. Dere har jo da solgt dere ned i sektorer og regioner som dere anser som spesielt krevende i løpet av fjoråret. Og her står det at det er 11 selskaper som er i en kategori som heter annet. Kan du si noe mer om hva slags eller hvilke selskaper det dreier seg om? I tilsvarende så er det i det første rekke selskaper med, hvor det finnes særlige miljøutfordringer som er der vi har sett på, men som ikke helt lar seg kategorisere som utvinningsselskap eller gruveselskap. Har du eksempel på selskap? Nei, vi har ikke gått ut med navnelisten der. Dow Jones. Ja. Olsen sa jo i årstalen at det kan være fornuftig å redusere obligasjonsporteføljen på sikt, kanskje til 20-25% fra 35%. Hva mener du i tilfelle, altså jeg regner med dere å snakke om det, hva mener du bør komme i stedet for det i obligasjonene? Det vil jo være kanskje sånn 10-15% av fondet som skal inn i andre ting.
Vil det være aksjer? Kan du se for deg noen sånn 5% infrastruktur investeringer og mål sånn som eiendom, eller kan du si litt om det? Altså, Norges Bank har ett syn, og det uttrykt av sentralbanksjefen I årstalen, så jeg sender spørsmålet tilbake igjen til han. Ja, det jeg har en stemme, men Norges Bank, altså, dette er aktiva, altså, større endringer I aktiva sammensetningen. Det beslutninger som tas av departementet og myndighetene, men I tillegg til å være forvalter, så vi, jeg vil si, regjeringens klart viktigste rådgiver, og vi har en veldig viktig rådgivningsfunksjon. De rådene skjer, som Yngve Skinstad sier, gjennom en styrebehandling på viktige parametre. Men internt så NBIM vår viktigste rådgiver. Og så snakker vi med en stemme utad. Formuleringen I årstalen var ganske bevisst. Den var vi ganske tydelige på at vi gjentar et syn om at obligasjonsandelen bør ned. Og på lengre sikt så holder vi det litt åpent I forhold til hva som skal komme I stedet. Og spesielt hvilke typer realaktiva som bør komme inn. Norges Banks styre, I og for seg før min tid, har ønsket seg gjennom brev til departementet ja, eiendom, men også, og kanskje I større omfang etter hvert, med og infrastruktur, for å nevne en annen aktivaklasse. I årstalen så var formuleringen åpen. De to aktivaklassene de er svært aktuelle fremover også, men et alternativ kan være en økt aksjeandel. Dette krever en prosess internt med råd fra NBIM, styrebehandling før nye råd tallfestes og konkretiseres. Da det Bloomberg. Jeg har egentlig to spørsmål. Det første I hvilken grad har debatten rundt muligheten for å forby fondet å investere I kullaksjer noen innflytelse på de nedsalgene dere har gjort I fjor og kan komme til å fortsette med? Det det første spørsmålet. Og det andre ser dere på nye markeder for eiendom? Og eventuelt når vil dere gå inn I dem etter å ha gjort de første kjøpene I det amerikanske markedet I fjor? Takk. Ja, på det første spørsmålet, det ingen sammenheng mellom den diskusjonen som føres politisk og våre investeringsbeslutninger innenfor det mandat vi har. Vi investerer med lønnsomhetsbetraktninger innenfor mandatet gitt fra Finansdepartementet. På det andre spørsmålet, ja, vi vil utvide våre eiendomsinvesteringer til flere marked, ettersom tiden viser seg riktig for det. Og vi vil allerede I løpet av 2014 se på noen marked I Asia, men det ikke sannsynlig at vi kommer til å gjennomføre noen investeringer. Det tar en god stund fra vi har bygget opp kompetanse til å gjennomføre investeringer. Så på dette tidspunktet så det Europa og USA som har fokus. Du sier at det vil ta noe tid. Når kan det komme? Du sier at asiatiske markedet først. Kan du si litt om hvilke land og eventuelt når det kan komme? Takk. Vi ser på noen få land. Vi har ikke gått ut til markedet med å si hvilke vi ser på. Og før vi går inn så det avhengig av at vi også da finner gode samarbeidspartnere. Så vi skal både ønske å investere I landet og vi skal finne gode samarbeidspartnere før vi går inn. Og da det bare to-tre land som vil være aktuelle I denne omgangen. Men vi vil vente med å gå ut med den listen. Det E24? Jeg har et spørsmål om eiendomsporteføljen. Du snakker om innfasningskostnader når man øker disse investeringene. Vil både det og eiendomsinvesteringen seg selv bidra til at forvaltningskosten som den andelen på 0,07 øker I årene fremover? Det helt åpenbart at forvaltningskostnaden på eiendom vil bli betydelig høyere enn det den har vært på renter og aksjer. Vi har hatt som tommelfingerregel at forvaltningskostnaden på aksjer omlaget det dobbelte av forvaltningskostnaden på renter. Så når vi I løpet av de siste årene har gått fra 40-60% I aksjer, så har det også da trukket opp kostnaden. Også det at vi investerer I flere land påvirker kostnadsbildet betydelig. Det som vi har her I tillegg jo selvsagt at eiendom, når det blir en stor del av porteføljen, vil selvsagt påvirke kostnadene. Men vi har allikevel ambisjoner om å holde dagens kostnadsnivå til tross for en endret aktiv allokering over tid. Det Klassekampen.
Ja, bare et spørsmål om stemmegivingen. Du sa dere har stemt på 90, mer enn 93 000 saker. Kunne du sagt litt om hvordan det arbeidet foregår, og hvordan dere klarer å sikre at dere har oversikt over hva dere stemmer for imot? Ja, det første at det slik at vi møter opp på generalforsamlingen. Vi stemmer elektronisk gjennom en webløsning, hvor vi får opp alle sakene, og der har vi egne screeninger for å identifisere saker som vanskelige. I tilfelle hvor det vanskelige saker, så blir de tatt ut, og dersom vi har en intern forvalter som dekker disse selskapene, så vil vi gå gjennom dette nøye for å se på hvordan vi skal forholde oss til en spesifikk sak. Men utgangspunktet for alle de andre, der vi ikke har denne interne kompetansen spesifikt på selskapet, at vi stemmer i tråd med de prinsippene vi har. Og de prinsippene har vi forsøkt å klarlegge som tydelig som mulig, og det de vi forsøker da å gjennomføre på alle disse selskapene. Det relativt få av de samlede agendapunktene som omstritte, og vi forsøker å fange opp en stadig større del av de tilfellene som omstritte. Og i visse tilfeller så går vi altså et ytterligere steg og har en dialog med selskapene før generalforsamlingen. Her Finansavisen. Har du regnet på hvilken avkastning dere mistet ved å selge netto i aksjer gjennom fjerde kvartal? I forventning om at jeg ikke får et veldig klart svar, solgte dere de presumptivt dårligste aksjene, eller solgte dere et gjennomsnittsbilde? Ja, for det første, når vi foretar sånne tilpasninger, så til tross for at en referansindeks endres på enkelt dato, på en dag på slutten av en måned, så vil et sånt nedsalg typisk foregå over et år. Så det en lang periode. Så var det andre spørsmålet ditt. Hvor mye har vi tapt eller tjent på det? Det jo sånn, hvis du ser på prisingen av markedene 31. oktober, at det var et ganske godt tidspunkt for Finansdepartementet å rebalansere sin portefølje, så det ikke noe stort tap på den siden. På den andre siden, når vi selger ned, nei, vi selger ikke en ren bit av alle aksjer. Vi har jo blant annet benyttet dette for en ytterligere regiontilpassing, så vi har solgt noe mer aksjer i Europa enn det vi har i andre markeder. Og vi setter også sammen en helt annen liste enn bare en ren indeksliste når vi gjennomfører disse salgene. Eller Reuters? I think somebody answered my question, sorry. Da har vi Apersberg. Ja, jag vill följa upp en fråga som ställdes här nyss, och det handlar om investeringar i tillväxtmarknader, framförallt aktier. Och jag tänker framförallt på Kina och Kineser. Om man tittar lite grann på era innehav, och du redogjorde för ett par år sedan för att ni skulle öka den här andelen. Och idag får vi höra att här laggar ni när det gäller jämfört med andra marknader. Om man tittar till exempel på investeringarna, så är de ofta rätt defensiva, till exempel i banker och kinesiska banker. Där finns det ju väldigt mycket medieuppgifter att det finns väldigt mycket risker. Min fråga här är det här en läroprocess som kommer att ta lång tid? Är det så att det är svårt att investera i såna här marknader och att vi inte ska ha för stora förväntningar i närtid på det här? Ja, to forhold der. Det første den samlede, på aksjesiden, den samlede andelen av våre investeringer fremvoksende markedet er 9,7%. Vi har sagt at den vil øke over tid, og vi er fremdeles i en prosess der vi relativt sett kjøper mer av disse markedene enn utviklede markeder. Det andre er at en veldig stor andel av disse aksjene er jo forvaltet av eksterne organisasjoner, og særlig de minste landene har vi da i stor grad satt ut alt til ekstern forvaltning. Mens de større landene, som Brasil, India, Kina og så videre, så forvalter vi en god del av disse midlene selv. Og det riktig som du sier, at det utfordringer i forvaltningen i disse markedene, og det også utfordringer på eierskapssiden i mange av disse markedene. Det Dow Jones. Ja, dere har kommet opp på 3,6% årlig realavkastning, men hva slags forventning har du? Er 3% likevel en mer rimelig forventning enn 4%, sånn som dagens utsikt er? Og det var litt som stod i årstalningen, var det ikke? Ja,
Da skal jeg bare gjenta svaret. Vi er Norges Bank har et syn, og det blir uttrykt I årstalen, så da sender jeg spørsmålet tilbake inn til sentralbanksjef. Ja, det var basert, I 2012 så var det da basert på, på regnestykker foretatt av MBIM. For å gjenta samenigheten. Da det svenska Dagbladet. En oppfølging til det. Den kaliforniske pensjonsfondet CalPERS, de har et tall på 7,25% avkastning som de regner kunne få de nærmeste 10-30 årene. Hva forskjellen på dere og CalPERS? Ja, nå kommenterer ikke vi hva enkeltorganisasjoner har som anslag. Det første jeg må si at det en forskjell strukturelt sett på hvordan vi diskuterer tall, fordi vi snakker om realavkastning, mens de aller fleste andre snakker om en nominell avkastning. Da må man ta bort inflasjon, skatt og forvaltningskostnader for forskjellen på de to. Så du ser vår avkastning som da har vært, som du sier, 3,6%, har jo vært 6,7% I dollar nominelt. Så der forklarer du mye av forskjellen. Nå det sånn at formålet med dette fondet å beskytte den internasjonale kjøpekraften for fremtidige generasjoner. Det vil si at avkastningsmålet kan ses I sammenheng med den forventede veksten I verdensøkonomien. Har vi en avkastning, realavkastning på 4% over tid, så vil vi ha en økning I den reelle kjøpekraften av fondet hvis verdensøkonomien vokser med mindre enn 4%. De landene vi har vært investert I har I denne perioden hatt en realvekst I sine økonomier på 1,9%. Det vil si at fondets kjøpekraft reelt sett øket, også med en realavkastning på 3,6%. Det andre som viktig å fremheve at den gjennomsnittskronen har altså hatt en avkastning nå på 4%, ikke 3,6. Hvor mye vi har fått avkastning på den første kronen som ble satt inn, ikke like interessant som hva vi har fått på gjennomsnittskronen. Så vi står fast på vår anslag. Vi ser at over tid, med de anslagene som kom fra OECD, også en forventet lavere vekst I verdensøkonomien. Og den langsiktige anslaget jo derfor fremdeles at vi fra Finansdepartementet at det en 4% realavkastning som forventet. Var det sånn at Finansavisen skulle ha oppfølgingsspørsmål? Oppfølging til avkastningsspørsmålet. I årstalen så viste du til kontantstrømmen. Hva var kontantstrømmen I 2013 og hvorfor oppgir ikke den, dere den når den et viktig mål å se på? Det spørsmålet går jeg legger over til Yngve Slyngstad. Det noe vi har vurdert, og på et egnet tidspunkt vil vi utvide vår rapportering på kontantstrøm I tillegg til avkastningstall. Det klart et så stort fond som investert I en aktiva klasse som prises fra dag til dag med så store bevegelser som aksjer, vil vise store svingninger, også med hensyn til hvordan den fremtidige kontantstrømmen regnes hjem til dagens verdi, og mye av svingningen I markedet jo nettopp den tilbakeregningen. Derfor synes vi det kan være hensiktsmessig å fokusere I årene fremover mer på kontantstrømmen fra porteføljen og den inntjeningen vi faktisk får I kroner fra vårt I år. Det da affärsvärlden? Jag vill vända perspektivet åt ett lite annat håll. Och, fonden berömmer sig för att ha en tuff linje när det gäller etikfrågor. Ni vill ligga I framkant när det gäller rättighetsfrågor, code of conduct och sådana saker. Men vi har ju ett område där Norge numera världsberömt och det gäller ju könskvoteringen till bolagsstyrelser, minst 40%. Så min fråga, på bolagsstämmer eller de här över 2000 mötena ibland med styrelseordföranden runt om I världen med olika bolag, tar ni aldrig upp de här frågorna? Om ni möter ett arabiskt eller ett svenskt bolag där det noll kvinnor I styrelsen, säger inte fondens representant någonting? Vi har en forventning til at styresammensetningen på sikt vil se annerledes ut enn det den I dag. Det likevel en ting som grunnlaget for vår eierskapsutøvelse, og det at vi baserer den på internasjonale standarder og ikke forsøker å ha et norsk verdisett som skal eksporteres til andre land. Det viktig for oss også, det tredje, å få med andre investorer på de endringene som vi har lyst til å få gjennomført. Da det Reuters. What would be the impact on your return on investment if you're instructed by the finance ministry to sell out of coal, gas, and oil? Yeah, the first question there is we will have to wait and see what we get reflected in our mandate. When that is said,
It is a question on how you define different sectors. It has been highlighted with regards to coal. It's been a discussion of it's companies that has a main activity with coal or companies that have any form of coal extraction. And it's secondly been a distinction between is it companies that are extracting coal or is it also companies that are using coal. Now, these are not distinctions that is our role to make. This is the role of the Ministry of Finance. Glasskampen. Ja, et spørsmål. Hvorfor velger dere Luxembourg og Delaware I så stor grad for, som destinasjoner for datterselskapene dere oppretter? Når vi oppretter datterselskaper, så følger vi det som vanlig markedspraksis, og der vi får de beste tjenestene. Med opprettelsen av vårt eiendomsavdeling I vårt eiendomsselskap I Luxembourg, så ble det lagt vekt på at det landet, Luxembourg, innenfor eurozonen, som et euro eller et EU-land, hadde de beste bilaterale skatteavtalene med alle de andre landene. I stedet for å opprette ett selskap I hvert land, så valgte de derfor å opprette det på ett sted, og de to landene som har vurdert, det var Nederland og Luxembourg, som begge har svært gode bilaterale skatteavtaler med alle de andre landene. Så utgangspunktet her at vi forsøker å få til den best mulige løsningen, og den enkleste løsningen, for å få gjennomført det oppdraget vi har sagt til å gjøre. Det Reuters? Ja, jeg lurte på hvis det skulle bli vedtatt at det skal trekkes ut av olje- og gass- og kullselskaper. Hvor lang tid vil det kunne ta I praksis? Går det an å si noe om noen tidshorisont på hvor lang tid et sånt stort nedsalg vil ta? I alle tilfeller hvor det har blitt foresatt fra Finansdepartementet uttrekk av enkeltselskaper eller av sektorer, så har det vært gjennomført med et premiss med at det ikke skal være markedspåvirkning overhovedet, det vil si det har vært gjennomført over en lang tid og offentliggjort først I etterkant. Da det E24. Du tok opp at dere har gått inn I Kuwait, Oman og Vietnam I fjor, som for første gang. Hvis man ser litt utover I året, det noen flere land som fondet ser kan modne seg til at dere kan gå inn? Det jo fortsatt store områder I Afrika og Midtøsten som du trakk frem som man ikke til stede I det hele tatt. Så det noen regioner eller spesifikke land som nå ser ut til å modne seg? Ja. Absolutt, jeg tok ikke den fullstendige listen heller. Jeg tok ikke med Tunis og Slovakia, og vi har også sett på Pakistan. Vi vil stadig utvide landlisten ettersom disse landene får et oppegående finansmarked. Og det en rekke land vi ser på per I dag. Og en rekke av disse landene da først og fremst I de to områdene hvor vi har de hvite områdene, nemlig I Midtøsten, og der vi etter hvert har dekket mange land, men også I Afrika. Der det en rekke land vi ser på. Svenska Dagbladet. Det ett land som dere ikke investerer I, Norge. Men du har ju den andra delen av fonden. Hvis man sammanligner vad Folketrygdfondet köper av norska aktier med vad det köper I andra land, är det överviktigt eller underviktigt I norska aktier? Folketrygdfondet har en större ägarandel I norska sällskap än det vi har I internationella sällskap. Menar att om man slår ihop de två fonderna skulle det vara överviktigt då I norska aktier? Det vill vi mycket mer. Ja, nu kan jag inte tallene till Folketrygdfondet helt nøyaktig, men jag tippar det cirka 2,5-3 gånger. Så om det med dubbelchecka. Då har ikke jeg notert flere. Ja, Dow Jones. Jag bara på det var en ökning I antalet sällskap man investerar I från 7400 till 8002. Kan du säga si om det något speciell grund till det? Ja, dette rett og slett en konsekvens først og fremst av det at vi går inn I nye markeder og ser stadig flere nye markeder, setter ut eksterne mandater der og stadig flere eksterne mandater, og disse eksterne mandatene kjøper da en hel rekke selskaper. Så samlet sett så er jo fondene gjennom disse mandatene til eksterne om lag 3000 selskap, så store økningene kommer I det alt vesentlige derfra. Hvis det ikke flere spørsmål, så plenumsdelen av denne pressekonferansen over. Da blir det tid til 30 kvadratintervjuer. Hva?